Riktig god mandagskveld. Velkommen til Tabloid. Vi skal ha to temaer i dag som vanlig. Det første skal dreie seg om hvordan fanger har det i fengslene, for spørsmålet er om fangene har det for godt. Debatten raser etter at tidligere Arbeiderpartistatsråd Karita Bekkemellem gikk ut mot godene til drapsdømte Veronica Orderud. Med kaféutflukter, kinobesøk og treningsstudio så er det altså mange som mener at en god del fanger, mange av de med alvorlige dommer, har det for godt i fengslene. Den debatten tar vi litt senere. Først, Norges planlagte kampflykjøp vil bli mye dyrere enn først antatt. Utskiftningen av jagerflyene innebærer tidenes største offentlige investering på fastlands-Norge, men ingen vet altså sikkert hva prisen vil bli til slutt. I dag holdt Stortinget åpen høring om kampflykjøpene, som vi skal diskutere her i studio nå. Roger Ingebrigtsen, statssekretær i Forsvarsdepartementet for Arbeiderpartiet, velkommen. Takk. Velkommen til deg, Dagfinn Høybråten, medlem i Stortingets forsvarskomité for Kristelig Folkeparti. Du sa i morges i forkant av høringen, Høybråten, at du var villig til å forsøke å stanse disse kjøpene av disse flyene hvis ikke du fikk en klar prislapp på hva dette vil komme til å koste. Er du blitt noe klokere etter høringen? Ja, det er klart at når man får stilt sine spørsmål og får svar, så blir man alltid litt klokere. La meg først si at Stortinget har truffet et valg når det gjelder hva slags fly Norge skal ha i sitt luftforsvar i årene fremover. Men det vi nå er invitert til å ta stilling til er jo kjøpet av de første fire flyene som skal være såkalte treningsfly. Og når vi sier eventuelt ja til det, så har vi på mange måter krysset et punkt hvor det ikke er noe vei tilbake. Og derfor synes jeg det er både riktig og viktig at Stortinget stiller alle de relevante spørsmål som det er rimelig å kreve svar på nå, slik at vi har en størst mulig sikkerhet for ikke minst hva prislappen blir og hva vi får for alle de milliardene vi skal legge ut. Stortinget vil ha informasjon og ikke minst pris, Ingebrigtsen. Hvorfor er det så vanskelig for Forsvarsdepartementet å gi en eksakt prislapp til Stortinget? Altså, vi mener jo at vi gir en eksakt prislapp til Stortinget, og den eksakte prislappen er 800 millioner per fly, og at alt sammen vil koste 61 milliarder, og det er jo veldig, veldig mye penger for totalt 56 fly. Samtidig så tror jeg både Høybråten og de aller fleste vil være enige at hvis du går i butikken i dag og kjøper en bil, så kan du vite ganske sikkert hva den bilen faktisk koster. Men hvis du går til en billeverandør og ber om å få en bil som skal være ferdig utviklet, en helt toppmoderne bil om 10 år, så er det vanskeligere å få en helt eksakt pris. Og sånn er det med de her flyene også. Vi skal få de beste flyene verden har sett. De utvikles hver eneste dag. 67 er ferdig produsert, men det er lenge før flyet er helt topp. Og da er jeg helt åpen på at det å gi et eksakt beløp om hva flyet presis vil koste om 8 år, en krevende øvelse. Og det nærmeste vi kommer, det er gode forutsetninger. Vi mener at vi har gode forutsetninger. Det vi sa i 2008 er det samme som vi sier i dag. Prisene økt med bare 2%, og det er nesten ingenting. Som Ingebrigtsen påpeker, Høybråten, dette er avanserte maskiner. Vi snakker om altså langt frem i tid, 8 år. Forstår du at det kan være vanskelig å gi den prislappen dere ber om, og at dere kanskje er litt for kravstore? Det er klart at det er en usikkerhet med et fly som er under utvikling, som dette flyet. Men samtidig så har vi et ansvar. Dette er skattebetalernes penger, og dette flyprosjektet har nå over noen år vært ute av styring. Det har vært en formidabel kostnadssprekk. Det har ført til en kraftig reaksjon fra våre kolleger i den amerikanske kongressen, som sammen med amerikanske myndigheter har tatt grep for å få omstrukturert hele flyprosjektet, for å få bedre kontroll med kostnadene. Hva mener du med at det har vært ute av styring? Det har vært en kostnadseksplosjon fra man startet dette prosjektet og fram til i dag på borti 80%. Og forsvarsministeren, når vi blir konfrontert med dette, lener seg jo veldig tungt på at amerikanerne har håndtert dette, så å si, på alle flykjøpernes vegne. Vi mener at når Norge skal ta stilling til de fire første flyene, så bør vi vite ikke bare hva som er det beste anslaget i dag, vi bør også vite noe om hva er det forsvarsministeren og forsvarsdepartementet vurderer at driften av disse flyene koster over flyenes levetid. Det har vi ikke fått noe svar på i dag, og det kommer vi til å bore videre i. Okay. Hva sier du da, Ingebrigtsen? Jeg liker at Høybråten og alle andre borrer, for det, han og alle andre har rett i det. Dette er den største anskaffelsen Norge har gjort noen gang. Og alle i Norge må føle trygghet at når vi kjøper noe som er så dyrt og viktig for landet
landets sikkerhet, neste generasjon, så må det være ordentlig arbeid, og derfor er det 60-70 mennesker i sving som hver dag jobber med disse tingene for oss. La meg først si at det er jo trist at det blir dyrere å utvikle flyet enn det man trodde i USA for 3-4 år siden. Det som er godt for Norge, det er at USA ene og alene dekker hele utviklingskostnaden. Det er dårlig for amerikansk økonomi, men det rammer ikke norsk økonomi. Selve prisen på flyet, enhetsprisen på flyet, er altså økt med 2% i forhold til våre forutsetninger siden 2008. Det synes jeg ikke på noen som helst måte er dramatisk. Og jeg er helt sikker på at vi i årene fremover får disse diskusjonene hele veien. Det hadde det jo på 70-tallet også. Da var det jo skiftende regjeringen som spurte, skal det her lille landet, nesten uten oljeinntekter, kjøpe 74 F-16-fly? Det var et dramatisk løft for Norge. Men jeg er veldig glad for at datidens politikere har tort å si at ja, det er dyrt, det er krevende, det kommer kostnadsoverskridelse, men de F-16-flyene har natt og dag, sommer som vinter, gitt Norge en trygghet og en sikkerhet hjemme og ute. Og uten de flyene så ville Norge vært et mindre sikkert land å bo i. Så noen ganger må vi gjøre tunge løft. Dette er et sånt tungt løft, og da er opposisjonsrollen å utfordre oss, og jeg mener at vi gir fullgode svar. Mener du at amerikanerne tar for mye styring i denne prosessen, Høybråten? Nei, det er bra for Norge at amerikanske myndigheter har grepet tak i prosjektet og får brakt kostnadsutviklingen under kontroll. Nå er det slik, uansett hvordan man snur og vender på dette, at prislappen var 50 milliarder. Da Stortinget vedtok dette. I dag anslår man prisen til 61 milliarder. Det er 11 milliarder i økning. Uansett hvordan man regner på dette, så er det 11 milliarder mer ut av statskassen. Og regjeringen anslår at i verste fall kan det bli 11 milliarder til, altså 72 milliarder. Vi har aldri hatt en så stor investering på norsk jord noensinne. Og da er det klart at her må Stortinget, for å gjøre jobben sin, til bunns i ikke bare hva det koster å anskaffe, men også hva det koster å drive, og hvordan vi skal få drevet et forsvar ved siden av, som faktisk skal ha en del andre oppgaver enn å drifte disse flyene. Er dette noe vi må ta høyde for, at det vil bli enda altså drøye 10 milliarder dyrere enn det vi har oversikt over i dag, altså kan det komme helt opp til over 70 milliarder? Ja, altså hvis alt går galt, og flyene virkelig ikke utvikles sånn som vi nå forventer, så mener vi worst case at det kan komme opp i over 70 milliarder kroner. Da har vi satt av en ganske betydelig usikkerhetsfaktor i det beløpet, og det mener jeg det er helt riktig å gjøre. Jeg mener i verste fall, hvis flyene skulle bli så dyr, så mener jeg likevel det er riktig for Norge å anskaffe dem, fordi at vi trenger de flyene inn i fremtiden. Det Høybråten har rett i, det er at det er ganske krevende nå å si hvor dyr disse flyene vil bli i et sånt 30-årsperspektiv. Det handler også litt om at Stortinget skal jo selv være med og gjøre noen viktige valg som påvirker den prisen. Skal vi for eksempel ha en eller to baser? Skal vi gjøre alt ved likeholdet selv hjemme i Norge, eller skal vi dele det ut i verden sammen med andre partnere? Det påvirker livstidskostnaden veldig tungt, og derfor har vi sagt at vi først, når vi skal gjøre hovedanskaffelsen, kan redegjøre i detalj. Nå mener vi at det tallet ligger på rundt 150 milliarder. Men vi vil gi Stortinget ordentlige tall. Det er vi ikke i stand til før Stortinget har gjort sine valg rundt, ikke minst base, og da skal de tallene komme på bordet. Ja, det er jo interessant det statssekretæren sier nå, fordi at da Stortinget tok stilling og i valget mellom ulike flytyper, så var vel levetidskostnaden, så vidt jeg husker, 145 milliarder, så der er også 5 milliarder i økte livstidskostnader. Det er altså 145 milliarder som er det offisielle tallet. Ok, ja. men det som vi også stiller spørsmål om er hvorfor haster det sånn med å kjøpe disse øvingsflyene nå, når hele flyprogrammet er blitt forskjøvet? Hvis vi drøyer noe, for eksempel venter et år til vi har disse tallene som Ingebrigtsen sier at de trenger noe mer tid på å fremskaffe, da vil vi kanskje få et mer sikkert prosjekt, fordi en del av de usikkerhetsmomentene som er nå vil være avklart. Vi vil kanskje også få et noe rimeligere prosjekt, det vet jeg ikke, men hele kalkylen, hele beregningen her, går ut på at man får nytte av en fallende pris etter hvert som det blir produsert flere fly. Men det KrF ønsker, en utsettelse av avgjørelsen. Vi vil vite hvilke konsekvenser det har å utsette, fordi det har åpenbart noen negativ sider, men vi ser at Danmark, som også har F-16-fly som skal fases ut, har utsatt mye lenger. Og hvorfor Danmark kan ha sine F-16-fly lenger enn de norske flyene, det er også et spørsmål som vi gjerne vil ha svar på. Er det aktuelt for Norge å utsette?
Altså, hvis Stortinget mener at vi skal gjøre det, så må vi selvfølgelig utsette. Jeg vil på det aller sterkeste advare mot de utsettelsene. For det første så viser F-16-historien at det å være tidlig ute sammen med amerikanerne gir både tidlig et godt fly, masse kunnskap, og du får et nært forhold til våre allierte. Ikke minst har det gitt gode ringvirkninger for norsk industri som har vært med å produsere det flyet. Det andre, det mener jeg en generell sånn type livsvisdom, det er at vanskelige valg er alltid fristende å utsette. Jeg tror at hvis vi utsetter det ett eller to år, så får det for det første en negativ effekt på at vi må leve F-16 enda lenger. Det er dyrt. Det andre, at jeg er helt sikker på at det er minst like mange problemer om 2 og 4 år. Vi står nå i et veiskille hvor Norge trenger nye fly. Utsette vanskelige valg gjør det ikke lettere. Jeg mener at landet nå vet hva hovedkostnaden vi ligger på. 61 milliard kroner, og Stortinget skal gjøre det endelige valget om et halvt år. Vil det gå ut over forsvarsevnen vår også, tror du, at hvis vi utsetter det? Ja, det tror jeg. Jeg tror at hvis vi venter nå med å erstatte dagens F-16-fly, som blir dyrere og dyrere å drifte for hvert år, for det gamle skrog, de lever snart ikke lenger, så tror jeg Norge mister en viktig forsvarskapasitet i en periode, og det er ikke bra for landet vårt. Kort svar på det, Bråten. Nei, jeg bare registrerer at de argumentene som Forsvarsdepartementet nå bruker for at vi må treffe en beslutning, at man nå har riktige tall på bordet, det var nøyaktig de argumentene som ble brukt også for 3 år siden da beslutningen ble tatt. Og vi er altså 11 milliarder lenger ute i leksa etter de 3 årene. Så vi må ha et mye sikrere fundament for å treffe Stortingets beslutning på enn en anslag som kan endre seg så fort som vi har sett at det har skjedd. 2% i denne saken. Det synes jeg ikke er så mye, altså. Vi må runde av. Små prosenter blir høye summer uansett, Ingebrigtsen. Takk skal du ha for at du kom. Sammen til deg, Høybråten. Vi skal bytte tema her i studio. Det skal dreie seg om hvordan fanger har det i norske fengsel. Vi stiller spørsmålet om fangene har det for godt. Debatten har i hvert fall rast etter at tidligere AP-statsråd Carita Bekkemellem gikk ut mot godene til drapsdømte Veronica Orderud, som blant annet hver uke er på kaféutflukter, kinoturer og treningsstudio. Vi tar debatten her i studio. Velkommen Morten Ørsal Johansen, medlem i justiskomiteen for FRP. Velkommen til deg, statssekretær i Justisdepartementet for Arbeiderpartiet, Terje Moland Pedersen. Er det sånn at fanger i fengslene, som Bekkemellem hevder, Moland Pedersen, har det for godt? Nei, jeg tror ikke noen i norske fengsler har det godt. De har en progresjon i soningsgjennomføringen som gjør at de begår mindre kriminalitet når de kommer ut. Og det er viktig for oss. Det har Stortinget vært enig i at det er en riktig måte å drive på. Og det betyr innimellom at når de da er i enden på et soningsforløp, så har de da noe større frihet enn de hadde når de ble satt inn. Mm. Så hvis man har en drapsdom, så er det greit å få reise på kino en gang i uka? Ja, det er greit at man reiser på Kina en gang i uka, så det er jo ikke sånn det er til å begynne med. Man sitter for det første veldig lenge før man får lov til å få permisjon. Har man da etter hvert fått en progresjon som gjør at man kan være med på annen aktivitet, så har man mulighet til å være med på såkalte fellesframstillinger, for eksempel kino eller konsert. Ok, Ørsal Johansen, hva sier dere i FRP om godene til disse fangene? Nei, la meg først si at det er ikke så svart-hvit som det blir fremstilt i media. Vi har veldig mange gode fengsler i Norge, men vi har også mange dårlige fengsler. Jeg var og besøkte Drammen fengsel for litt siden, og der var forholdet ikke luksuriøse, hverken for innsatte eller ansatte. Men når vi hører om sånne goder som da enkelte får, og drapsmenn får, så er det ikke rart folk reagerer, for det de gjør er å sette dette opp imot andre sider av samfunnet, for eksempel eldreomsorgen, der vi vet at det er veldig dårlige forhold, der vi vet at de ligger på dobbeltrom, der vi vet at de får dusje hver 14. dag, og at de da har forhold og må legge seg klokka 6, faktisk 2 timer før en fange blir låst inne på cella. Da er det ikke rart folk reagerer, og det er ikke sånn det skal være når du skal være en dømt drapsdømt person. Da skal du sitte og sone. Det er ikke frihetsberøvelsen som er det viktigste. Det er det at du blir holdt utenfor samfunnet. Du skal beskytte samfunnet mot at disse gjentar en forbrytelse. Så dere FRP mener at det er enkelte eldre som har det verre enn fanger i fengsler? Ja, det er det ingen tvil om. Moland Pedersen, sånn skal det vel ikke være? Det som forundrer meg mest med måten som Ørsal Johansen nå argumenterer på, var jo at de som husker tilbake under valget, så satt man også hadde en debatt i Oslo kretsfengsel hvor Per Sandberg satt sammen med justisministeren, hvor man hele tiden, det var så viktig for Sandberg å påpeke at den politikken man har innenfor kriminalomsorgen i Norge, som anses for å være relativt vellykket, den står et samlet storting bak. Det var et samlet storting som vedtok stortingsmelding nummer 37 om straff som virker. Der er denne måten å gjennomføre straffen på beskrevet, og vi har i ettertid fått sett hvor gode resultater vi har i forhold til tilbakefall.
så opplever jeg at Fremskrittspartiet nå, når det opportunt, plutselig velger det som jeg synes en lite fantasifull sammenligning mellom ulike grupper som avhengig av bistand fra det offentlige. Men vi må jo ha anledning til å sammenligne gruppa, for det jo der det dreier seg om dette her, det å gi midler til de forskjellige områdene i Norge. Og når da fengsler får det resultatet at vi får så bra forhold som det de har, når vi vet at sykehuskøen lange, når vi vet at det lange ventelister på sykehjem, så reagerer folk. Denne debatten skal handle om fengselsforhold, ikke eldre debatten, men kom igjen. Ja, ikke sant. Altså, jeg synes jo det denne debatten bedreier seg om, det jo hvorvidt vi da lykkes med det vi gjør, altså om den måten vi gjennomfører straffen på virke fører til mindre kriminalitet. Det mener vi at det gjør. Fremskrittspartiet har selv, jeg hadde sittet i dag og lest merknadene som Fremskrittspartiet hadde til stortingsmelding nummer 37, og de var opptatt av at vi skulle ha god progresjon i straffegjennomføringen, og at man mot slutten og i enden av et soningsforløp også skal ha forhold som tilsier at man skal kunne komme tilbake til samfunnet etterpå, og leve et liv uten å måtte begå ny kriminalitet. Og da synes jeg det i hvert fall ikke veldig betenkelig at en person som har sittet i fengsel over 10 år får muligheten til av og til å delta også på noen av de aktivitetene som på utsiden under tilsyn. Ok, men det vi vet, Moland Pedersen, jo i hvert fall at det en rekke spesielt utenlandske fanger som vant til andre forhold i sitt hjemland, sier at det å være i et norsk fengsel kan sammenlignes med å være på hoteller, blant annet mange østeuropere som har sagt. Jeg kjenner ikke til at SOP har sagt at det som å være i et fengsel. Jeg tror de fleste forsøker å unngå å komme i fengsel, også av østeuropærene. Men det at vi har bedre soningsforhold og bedre straffegjennomføringsforhold i Norge enn i Østeuropa, det jeg stolt av. Okay. Jo, men da er det jo sånn at når de østeuropærene som kommer til Norge for å begå forbrytelser, så vurderer de jo da hvor stor er muligheten for å bli tatt, hvor stor straff får jeg, og hvordan er soningsforholdet oppimot fortjenesten på de forbrytelser vi gjør. Og da er det ikke noe rart at de kommer til Norge og utfører forbrytelser. For det liten sjanse for å bli tatt, straffa lav, og det kjempegode soningsforhold. Og de tjener en industriarbeiderlønn fra hjemlandet mens de sitter inne i dagpenger. Og det er klart, da oppfordrer vi til kriminalitet. Og det sa også politisjefen i Latvia, gikk ut og sa med den fengselsstyringen vi har i Norge, så oppfordrer vi folk fra hans land til å komme. Det ingen fra Europa som frivillig går inn i et norsk fengsel. Jeg kan heller ikke forstå at du kan si at dere vet at det er sånn. Det å si at sannsynligheten er liten for å bli tatt, det taler jo mot sin egen formodning når man da vet hvordan oppklaringsprosenten er på de sakene i dag, så det medfører ikke riktighet. Så er det riktig at de har dagpenger når de sitter der, men de må også betale for eksempel tobakk og andre ting de bruker, og det er norske priser på det som er der. Men Moland Pedersen, er det noe du kan, altså er det noe du vil se på i det hele tatt i forhold til hvordan samfunnet ser på at fanger, altså at de sier at det har en lite preventiv virkning muligens, og når man hører om hvordan enkelte fanger har det i fengslene? Altså, er det noe de vil se på i det hele tatt, eller er det bra sånn som vi har det i dag? Altså, nå har vi en politikk som vi nylig har behandlet på Stortinget gjennom stortingsmelding nummer 37, og jeg kan ikke se at det i dag er noen grunn til å revidere det, men vi jo opptatt av at vi følger med på hvordan vi gjennomfører straffegjennomføringen i Norge til enhver tid, og det behov for å gjøre justeringer av ulike grunner, så vil det selvfølgelig komme til å gjøre justeringer. Det som mener er viktig å se på, det at vi har altså veldig lavt tilbakefall. Alt tyder på at den måten vi gjennomfører, altså soningsgjennomføringen i Norge på, at den virker. Det vi da oppnår er mindre kriminalitet, og det må da være viktigere enn å diskutere hvorvidt man da får en eller to flasker brus om dagen. Ok, hvordan da, Ørsal Johansen, mener du at vi burde på en måte lagt opp dette? Altså, hvilke goder vil dere eventuelt ta bort hvis det var FRP som fikk bestemme? Vi var, som Moland Pedersen også sier, så var vi enige i stortingsmeldingen om straff som virker, og at det skal være en progresjon i soninga. Det ikke vanskelig på en måte for mange å ha en progresjon i soninga, og du en drapsmann som har begått store voldsforbrytelser, drap, voldtekt, så er muligheten for å få gjort ytterligere forbrytelser i fengsel veldig liten, i hvert fall. Og da vil du alltid ha en progresjon. Når Moland Pedersen nå sier at tilbakefallsprosenten har vært i lav, ja, selvfølgelig har den vært i lav. Tidligere så målte de den etter 5 år, nå måler de den etter 2 år. Da sier det seg selv at den vil bli lavere. Hvis vi måler den etter en uke, så har vi vel nesten null. Men vi ønsker at det skal være forhold som gjør at du faktisk sitter inne i fengsel. Det skal ikke bare være en frihetsberøvelse. Det skal også holdes unna samfunnet, unngå at du begår nye straffbare forhold mens du er inne, og så skal vi også gi et signal til befolkningen, og ikke minst de pårørende offer, om at vi tar dette på alvor, at de som begår grove forbrytelser, de skal sone straffa si under helt andre forhold, og ikke bedre forhold enn det de eldre som har vært med og bygd opp dette landet har. Men Moland Pedersen, kan du legge noen tall på bordet der? For alt du sier at vi har en god tilbakefallsprosent, ja, og så videre, dokumentasjon på at kriminalomsorgen i Norge fungerer bra. Nylig, det er vel et år siden, så ble det offentliggjort en nordisk undersøkelse. Der måler man likt, for øvrig, så det er litt mindre vesentlig hva man hadde før. Der viser
viser at Norge har et tilbakefall på 20%, mens de øvrige nordiske land er høyere, og til dels betydelig høyere. Og det viser at i forhold til de landene som det da er kanskje naturlig for oss å sammenligne med, som har noenlunde like straffeinnføringsregimer, så virker også straffen i Norge bra. Så jeg har lyst til å si en ting til. Det er jo et paradoks at dette er altså en debatt som oppstår fordi man altså har en særdeles ressurssterk fange som man da har gått ut offentlig og sagt hvordan man da bruker tiden inne til å forberede seg på et liv utenfor murene. Fremskrittspartiet hadde en særmerknad sammen med Høyre i forbindelse med den samme stortingsmeldingen og pekte på hvor viktig det var at fangene selv brukte sine egne ressurser, tok tak i og tok del i de aktivitetene som var, på den måten som ville da sørge for at man også fikk et liv som var bedre tilpasset og kunne leve uten kriminalitet på utsiden av murene. Da er det slik at de som er ressurssterke, de får da en del privilegier som andre ikke får. Og det synes da Moland Pedersen er rettferdig. Nei, de bruker muligheten, og det synes jeg er veldig bra. Alle må ta tak i livet sitt for å lykkes. Hva sier du om altså, er det noe spesielt ved de ordredømte som FRP reagerer negativt på? Nei, altså det er ordredømte er ikke noe spesielt i så måte. Vi ser generelt på de som er dømt for alvorlige forbrytelser, uansett om de heter ordre eller noe annet. Og soningsforholdet skal som sagt være sånn at de soner i fengsel, og ikke det som blir oppfattet blant befolkningen som et luksushotell. Men det må du være konkret på, Dagsjold Johansen. Hvilke goder er det du vil kutte ut? Altså, de eksempler som har kommet opp nå er altså ukentlige kafébesøk og kinoturer og så videre. Vil dere bort med det? Vi er også enige at det skal være en progresjon i soninga, men vi vil se på hvor ofte og hvor mye er det mulig, altså skal de innsatte ha mulighet for å gå på slike ting, og hvor tidlig skal de kunne gjøre det? Hadde det vært opp til Fremskrittspartiet, så hadde for det første dommen vært lengre, og de måtte ha satt lenger inne før de begynte å få frigang, og ikke minst de måtte ha sittet lenger før de slapp ut. Nå er det sånn at Moland Pedersen og Storberget, de ønsker jo å fjerne mura totalt. De vil jo ha strafferabatter og mer åpen soning, og det er Fremskrittspartiet totalt uenig til. Jeg synes dette blir en litt sånn dårlig debatt, egentlig. Jeg synes det hadde vært mye bedre hvis vi kunne diskutert kriminalomsorgen på bakgrunn av de resultatene som kom fra kriminalomsorgen. Altså hvordan straffen virker og i forhold til hva vi oppnår med å straffe. Jeg tror vi alle er opptatt av at vi skal redusere kriminaliteten. Og da tenker jeg at det er et veldig godt utgangspunkt for en debatt. Skal vi ha en debatt på grunn av hvordan straffen ser ut, som vi kanskje har nå, da synes jeg det blir lite substans i forhold til debatten. Det siste som Ørsal Johansen sa om at ikke vi ønsker at det skal være mulig, for eksempel, det er helt feil. Vi er veldig opptatt av at straffen skal gjennomføres på en sikker måte for samfunnet, men den skal heller ikke gjennomføres noe særlig strengere enn det. Og derfor blir det siste ord. Takk til deg, Moland Pedersen, og takk til deg, Ørsal Johansen, for at du kom og tok debatten sammen med oss. Med det er Tabloid slutt for denne mandagen. Vi er tilbake igjen i morgen tirsdag, 18.55 og 20.30. På gjensyn. Nå introduserer